Utenriksministeren og andre har fått fortjenstfull ros for god redegjørelse, og også for fremdrift i arbeidet som vi nok har alle sammen det samme utgangspunktet i, som skal bringe både Europa og ikke minst våre nærområder fremover i en enda større dynamikk. Og jeg er glad for at utenriksministeren via så stor del av sin redegjørelse til den økonomiske situasjonen som svært mange europeiske land er midt inne i, og frykt for nedgradering og frykt for videre konsekvenser av den økonomiske turbulens som vi opplever, og som utvilsomt også vil kun få følger for norsk økonomi og norske arbeidsplasser. Men disse debattene har en bitteliten tendens til å dreie seg litt om hva andre land, andre myndigheter bør gjøre i større grad enn hva vi selv skal benytte av eget verktøy i vår politiske utførelse av arbeid, ut ifra vårt eget ståsted. Dette har jeg merket meg, og skal ikke bruke så veldig lang tid på å vise eksempler på dette, men skal komme litt tilbake til det. Jeg hadde gleden i forrige uke å delta på Barents parlamentarikerkonferanse i Luleå. Dette voldsomme kontinent, denne regionen som består av mer enn 3 millioner kvadratkilometer, men som er så sparsomt befolket som bare rundt 6 millioner innbyggere. Men så likevel er en oase hva angår mineraler, råvarer, industri og muligheten for utvikling. Så merker jeg mer og mer en tendens til at våre to naboland, og i også noen grad Russland, har blikket mer og mer vendt mot Europa. Og dessverre så er det å tilføye at også for norsk del i denne regionen så er dette noe problematisk. Vi har grensehinder. Vi har hinder som skaper en utvikling som ikke i alle retninger er positiv, og vi ser at befolkningsutvikling går nedover. Vi har uløste oppgaver innenfor transport, kommunikasjon, innenfor kraft, innenfor nett, og ikke minst innenfor flyforbindelse. Det eksisterer ingen tverrflyforbindelse i denne regionen, annet enn at det er en rute som går mellom Arkhangelsk, Murmansk og Tromsø. Dette har vi muligheter til å gjøre noe med, hvis vi legger den politiske tyngden i dette. Det ble på denne konferansen vedtatt en slutterklæring som er meget interessant, meget god, og hvor ikke minst grenseboerbevisavtalen mellom Norge og Russland ble brukt som et eksempel for andre til å skape en større dynamikk i denne regionen. Og jeg tror også vi skal være glad for at vi har den nære og gode politiske dialog opp i nordvest med vårt nabofylke Murmansk, som faktisk på mange områder har vært en slags politisk og næringsmessig døråpner for Norge i retning av det russiske markedet. Så merker jeg meg representantene Solhjell og Slagsvold Vedums refs av Europa. Solhjell viser til de høyrestyrte nasjonene som kutter i samferdsel, kutter i infrastruktur, kutter i utvikling og gir euroen skyld for all elendigheten. Meg bekjent så er det vel ikke høyrestyre i hverken Portugal, Spania eller i Hellas. Og jeg undrer meg litt når jeg hører disse representantenes krystallklare råd om hvorfor de ikke var på banen tidligere, før krisen dukket opp, med sine løsninger til hvordan man kan løse krisen. Det er altså en nok så besk kritikk som rammer sine politiske venner i disse landene, som prøver å gjøre noe med en uendelig gjeldskrise, som prøver å rette opp at man har jobbet rett og slett i noen grad for lite, man har for stor grad svart økonomi, man har bevilget seg selv en pensjonsrettighet og ordninger som har skapt landet ned i et dragsug som man har ytterst vansker med å komme opp i. Dette er ikke nasjoner som bader i nasjonale oljeinntekter, som representantene Solhjell og Slagsvold Vedum gleder seg fornemt over her fra denne talerstolen og
i dette forum her, gjerne hentet fra felt man har stemt imot, skulle bli bygd ut på norsk sokkel.